Jeg kommer til å være det dummeste jeg noen gang kommer til å gjøre i hele min historie på Fortnite her på PlayStation. Mitt instinkt som en mann sier bare at jeg må gjennomføre det her. Å herregud, folkens! Dagen har endelig kommet! Eller, vet du hva? Det er ikke noe endelig her! Jeg har satt mine Fortnite-ferdigheter på den største og mest ultimate testen du noen gang kommer til å skje ved å spille Fortnite på PlayStation. No! God, please, no! No! Det er første gangen jeg spiller Fortnite på PlayStation. Det er også første matchen jeg noen gang spille. Dette blir jævlig spennende, og sånn at det blir utrolig, utrolig morsomt, og jeg gleder meg. Så jeg har legit ingen anser på hvordan jeg åpner mappet, men shit i det, jeg kjenner mappet her jævlig. Men hvor er det landet? Jeg tenker jeg vil ta land på Fatal egentlig. Bra med våpen. Jeg tror egentlig det er min største mulighet, det er bare å få opptak i våpen egentlig som er brukbar, for at jeg er totalt skit, som sånn skal jeg si. I byggefights, jeg kan ikke bygge, jeg vet ikke hvordan man bygger dette spillet her heller. Ha, det er ingen som kommer hit. Planen min gikk i boksa. Ok, der ja. Ja! Endelig. Jeg vet ikke, jeg er så lenge på den shotgun der. Bare det liksom å få en shotgun er så nydelig. Samler så mange mats jeg kan, eller egentlig så er det ikke noe vits om jeg samler ressurser egentlig. Hvorfor samler? Ja, vet du, jeg gjør det jo annet sett. Kan vi se. Pluss. R2. L2. Ja, ja. Flere uker er litt. Er du ute på eventyr, kompis? Hæ? Er du ute på eventyr? Han her kan jo bygge da! Hva er det her for noe madness? Løp, Klæbo! Løp! Hva er det her for noe madness? Ok, det her er særlig. Jeg møtte en av Fortnite-gudene, folkens. At jeg er i livet nå, jeg skjønner ikke hvordan det her er mulig at jeg er i livet engang. Token! What? Du ble pisset på oss! Jeg kan jo ikke åpne inventory mitt i gang! Men sånn helt seriøst, jeg må seriøst finne ut på hvordan jeg må åpne, hvordan jeg åpner inventory, ass. Sånn som Petter Northug sier. Nå må jeg vise hvem jeg kjærte meg. Det er ikke meg. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg er så jævlig gira, men jeg tenkte at jeg vinner denne kampen her, da. Sånn seriøst, tenkte jeg at jeg vinner her. Jeg har vært så sykt, det. Åh, Mary Poppins, jo. Ballongen. Kom deg ned nå. Men døver ikke jo her. Blir det hits på han da? Jeg kunne ikke, men denne mannen må være sånn mann her. Åh, bro! At jeg ikke tok ut den her, altså. Jeg skadet han så forferdelig masse. Åh, shit. To kills? Hva som skjer? Jeg vet ikke hvor jeg skal ha den her egentlig, men jeg må bare gjemme, ass. Se her da. Look at that. I want some noodles with miso glaze, cause miso hungry. Her er gutta vært da på eventyr her. Dette var litt utenfor min komfortzone, ass. Hvordan kan du parkere en ATV på toppen her? Hvordan er det fysisk mulig at du får en ATV på toppen her, da? Og jeg skjønner ikke greia med denne boomboxen her. Jeg vet at den gjort det litt, men jeg skjønner ikke greia. Den herper jo hele skiten, vet du. Dette var egentlig sykt, vet du, ass. Nå føler jeg meg seriøst rimelig privilegiert, ass. Som lager seg et tårn på toppen av Dumpling Towers. Åh, herre, jeg er så barnematt, ass. Jeg kunne ikke. Åh, jeg må bevege meg. Jeg må seriøst bevege meg. Dette er ikke bra. Ok, grappler power. Den går ikke dit, nei. Kapow, kapow. Altså, min plan er jo ikke heller å skremme noen, vet du. Jeg kan ikke flekse. Det her kommer til å være det dummeste jeg noen gang kommer til å gjøre i hele min historie på Fortnite her på PlayStation. Mitt instinkt som en mann sier bare at jeg må gjennomføre det her. Kom her. Her. Åh. Åh, shit, han er pro. Ja!
Jeg har ingen anelse på hvordan jeg overlever ennå, men jeg vet ikke. Jeg aner ikke. Shit. Og bygg. Flere prosent. Bygg! Nei, altså, Hva gjør jeg nå? Løp, Klæbo, løp! Åh. Oh. Bro. Bygg da! Jeg er nervøs. Jeg hjelper deg. La oss type lager, kompis. Lagarbeid, kompis. Det er viktig. Jeg tror de har selv funnet ut at jeg er ikke proff, ass. It's possible. It's necessary. It's hard. It's worth it. I'm going to do whatever it takes. I can do it. If anybody's ever done it at any point in time in history, then what... Hvordan er jeg i livet? It's possible for one. It's possible for me. And I'm going to do it. And if you do that over and over and over again... Your life... Jeg har ingen venner sånn som bruker en dritt der, ass. Han har leket seg bare der. R4 opp igjen. Hva mener du, kompis? Men seriøst, andre plass med 5 kills. Kødde, fikk jeg så mange. På min første, freaking første match av Fortnite på PlayStation. Det ser ut helt sykt. Ja, det er crazy, ass. Dette er seriøst crazy. Nå må jeg ta av meg en sammen, for dette er seriøst sykt. Ha en fantastisk god dag, ja. My check around manana, I'ma pay my debt, I promise.